President. Interpellanten tar opp en betimelig problemstilling om hvordan staten svikter opplæringsansvaret for barn i barnevernets omsorg. Konsekvensene av ikke fullført grunnskole og videregående opplæring kan være svært alvorlige med tanke på muligheter til fremtidig samfunns- og yrkesdeltakelse. Barnevernsbarn i institusjon er enkeltindivider. Vi kjenner begrepet løvetannbarn, barn som til tross for sin vanskelige livssituasjon greier seg bra på skolen og senere i livet. Men vi vet også at mange barnevernsbarn har opplevd massiv omsorgssvikt og kan slite med psykisk sykdom, atferds- og rusproblemer. Dette er elever som vil kreve ressurser og tilrettelegging utover det vanlige i skolen. Når 1 av 4 barn i institusjon ikke får oppfylt sine rettigheter til skolegang, tyder det på alvorlig svikt overfor disse ungene som fra før har det vanskeligst. Dagens ansvarsplassering hos fylkeskommunen for tilbud om skolegang fungerer åpenbart ikke etter intensjon og ingen garanti for at barnas opplæringsrett innfris. Fylkeskommunens ansvar for å sørge for at barnevernsbarn i institusjon får oppfylt sin rett til opplæring virker fornuftig når det gjelder ungdom utover grunnskolealder og til de får oppfylt sin rett til videregående opplæring. Her kan også Ny GIV-tiltak bidra til at ungdom i barnevernsinstitusjon får oppfølging på linje med andre jevnaldrende. Men min bekymring er knyttet til hvilke virkemidler fylkeskommunen rår over når det gjelder barn og unge i barnevernsinstitusjoner som er under 16 år og i grunnskolealder. Her kan Ny GIV muligens være et bidrag i 10. klasse, men hva med tiltak de forutgående årene i grunnskolen? Nåværende fylkesmann i Troms har personlig engasjert seg sterkt bl.a. i barnevernsbarnas situasjon gjennom det tverrfaglige initiativet Sjumilssteget, FNs barnekonvensjon praktisert i kommunene. Ideen bak Sjumilssteget er å mobilisere alle gode krefter som jobber med barn på tvers av forvaltningsnivåer og sektorer. I Sjumilssteget er det innenfor barnevernet satt særlig søkelys på institusjonsungene, der man skal være seg ekstra bevisst det skoletilbudet barna har rett og plikt til. Men det virker åpenbart å være en utfordring at fylkeskommunen har det formelle ansvaret, mens det gjerne kan være kommunen der institusjonen ligger, som i praksis skal gi skoletilbudet når barnet er i grunnskolealder. Erfaringsmessig krever disse barna ekstra ressurser, og da er det viktig at fylkeskommunen har dialog med aktuelle kommuner, sånn at tilbudet til elever fra barnevernsinstitusjoner sikres og tilrettelegges på en best mulig måte. Høyre er opptatt av at opplæringsretten også for barnevernsbarn i institusjon skal innfris. Jeg vil derfor be kunnskapsministeren i dag svare Stortinget på om departementet vil ta et initiativ overfor landets fylkeskommuner for å forsikre seg om at samarbeidet med kommunene er formalisert godt nok, sånn at alle barn i barnevernsinstitusjoner faktisk får et skoletilbud, og ikke som i dag ser ut til å dette mellom flere stoler. Mange barn og unge i institusjonsbarnevernet opplever å flytte flere ganger. Da er det avgjørende å sikre en mest mulig sømløs overgang fra ett skoletilbud eller ett opplæringstilbud til et annet. Høyre mener sånne overganger kan gjøres tryggere og bedre dersom disse ungene følges av en skreddersydd opplæringsplan. Da kan den nye skolen lettere ta over stafettpinnen. Høyre er også opptatt av at opplæringstilbudet til barnevernsbarn i institusjon ikke må føre til ytterligere stigmatisering. Vi mener tvert imot at skolen kan være en svært viktig arena for å etablere nye venner og nye sosiale nettverk for disse ungene som ellers ofte bare har voksne mennesker rundt seg. I en utsatt livssituasjon, der det kan være langt mellom de faste holdepunktene, kan nettopp skolen bli ett sånt positivt holdepunkt i hverdagen. Å sikre skolegang for alle barnevernsbarn handler for Høyre om den totale kvaliteten på det statlige barnevernet. Derfor er vi utålmodige og kommer ikke til å gi oss, for vi føler oss helt trygge på at alle ungene får den opplæringen de faktisk har rett til.